På klær bruker småbarnsfamilien 2000 kroner, og ikke en eneste krone går til sparing. Vi er utvilsomt mye flinkere til å bruke penger enn til å spare penger. Ja. Annetposten da? 14-15 000, tipper jeg. Du tipper 14-15 000? Ja. Hva tror du da, Rose? 13-14. Det er veldig fint at det liksom er samstemte. Men dere tar jo akkurat like mye feil begge to. Ja. Ja. For her bruker dere 22 000 kroner i måneden. Å, fy faen. På sånn der... Pjatt. Ja, det er mobiltelefon, det er på bredbånd, det er på Spotify, det er på møbler og puter og alle mulige rare utgifter. Det var for lite. Alt for lite. Det var for lite, ja. Ja. Her mangler det 4 000 kroner. Ja. Men dere bruker jo 22, og ikke 18 som det står her. Mm. Så hva skjer? På en eller annen måte har du skaffet noen penger. Ja. Så her er 4 000 ekstra. Dere blir overrasket hele veien. Mm. Det tyder jo på veldig dårlig oversikt. Og at dere har brydd dere veldig lite om å følge med. Ja. Men det er en post som står igjen her, og det er jo gjeld. Ja. Ja. Hvor mye er det å betale ned gjeld? Nei. Noen og 20, kanskje. Ja. Du, det er det beste gjettet dere har kommet med i dag. Mm. 24.500. Ja. Betaler den ned på gjeld. Ja. Men den synker nesten ikke. Nei. Nei. Og en av grunnene til at den ikke synker, det er at dere låner det meste av det. Mm. Og gjelder går ikke ned da, vet du. Nei. Går bare opp. Ikke veldig smart. Nei. 24.500. Det er helt forferdelig å se det. Den gjeldsposten er det. Og fortsatt er det hvis det blir for mye. Ja. Dere går 28.500 minus hver eneste måned. Dere har god inntekt, så alt ligger til rette for at dere skal ha en trygg og fin økonomi. Ja. Og så er det så mye rødt her. Og det verste, synes jeg, er at dere har sett det lenge. Dere bare fortsatt å låne penger. Og bruke penger. Og bruke penger.